Spisskompetanse nummer 1 I KBK samarbeid. Det vi har opplevd og oppnådd sammen de siste årene har vært fantastisk, og vi gleder oss til fortsettelsen. Nå legger vi grunnlaget for et enda tettere samarbeid også innenfor næringsliv, forskning og innovasjon på Campus Kristiansund. Her ved Hovre Industripark samler vi selskaper og bedrifter innenfor marin, maritim og offshore-næringer. Dette skaper et kreativt miljø på tvers av fagmiljøene og gir bare muligheter. Campus Kristiansund vil på samme måte gi synergier ved å skape et nettverk mellom forskning, utdanning og innovasjon. Campus Kristiansund skal være en sentral arena for næringslivet. Bedrifter som etablerer seg på campus, enten med FoU-avdeling eller med hele virksomheten, vil få den beste tilgangen til ressurser og kompetanse som skaper ny vekst. Arbeidet med å bygge et vekstmiljø på Campus Kristiansund, det allerede I gang. Vi har I Fosenhagen 13 nå etablert næringshage, inkubator, vi får et akseleratorprogram, og virkemiddelapparatet vil samles her. For å sørge med her satsningen, så etablerer vi nå akseleratoren SURF. SURF skal bidra til raskere vekst for små og mellomstore bedrifter I regionen. Med hav og helse som de viktigste satsingsområdene på campus, det grunnlag for å bygge opp et økosystem av aktører på Campus Kristiansund. Kanskje passer nettopp de bedrift inn her. Men økosystemet vil også strekke seg rundt campus og skapes I samarbeid med forsknings- og utviklingsaktører I hele regionen for øvrig. For oss som driver med forskning I egen virksomhet, så det en fordel å kunne delta I det felles forskningsnettverket som bygges på campus, selv om vi ikke sitter fysisk til daglig. Det gir oss en mulighet å finne sammen om prosjekt og bygge ny kunnskap sammen med andre. Team Campus Kristiansund snart klar, men det fortsatt plass til flere spillere. Avspark I 2022, men treninga har allerede begynt. Vil du være med på laget?